Ja, da sier jeg vel møtt til lytterne til et nytt program. Og denne dagen så befinner jeg meg i Oslo og har fått en avtale og et møte med professor Leo Eitinger. Jeg møtte han på hans kontor. Vi har hatt en liten prat på forhånd, men jeg forstår at det er problemer. Han vil ikke prate så mye om seg selv, men vi skal forsøke å trekke ut av ham hva de andre fangene måtte lime der nede. Hva de kom hjem med, hvilke ting som har skjedd i eftertid. Og da vil jeg si, Leo Eitinger, velkommen inn på teppet til oss på Radio Øst. Takk skal du ha. Jeg håper at vi skal kunne klare å få dratt ut av Leo Eitinger det som vi håper kan være lytterne til del, når vi nå skal reise ned til Tyskland og se på forholdene der nede, der som du var som ung mann. Du fortalte meg at i dag er du 81 år, og vel så det, men du ser da ikke sånn ut. Vel, det kommer jo an på øynene som ser. Det tør jeg ikke ha noen formening om. Men du får bare spørre, så bare jeg forsøker å svare så godt jeg kan og fortelle om det jeg husker og det jeg har arbeidet med. Ja, da vil jeg vel gjerne så Leo Eitinger, om du kan fortelle litt om din opprinnelse. Jeg forstår at du er ikke fra disse kanter av Oslo, du er heller ikke sørlending, du har en litt annen aksang, din fortid. Ja, jeg er født i det gamle østerrikske ungarske monarki, i nærheten av en by som heter Brunn, som er hovedstaden av Mæren, eller Moravia. Det var altså da før den første verdenskrig en del av det monarkiet. Det ble 1918, ble det Tjekkoslovakia. 1938 så ble det en del av Tyskland. Så jeg kan si at jeg er født i Østerrike, Ungarn, vokst opp i Tjekkoslovakia, og jeg måtte flykte fra Tyskland uten at jeg egentlig har forandret mitt bosted. Det viser bare hvor ustabile forholdene mellom Europa har vært. Nå er landet altså da Tjekkia blitt. Så det er altså den fjerde, femte stat hvor min fødeby ligger. Hvordan har det vært å måtte flytte fra sted til sted? Har det gått utover, kan vi si, det har ikke gått utover din utvikling på noen måte, men har du tatt noe negativt med det å måtte flytte fra sted til sted, jaget som en vill hund kanskje? Så opprinnelig så har jeg ikke flyttet, det var staten som har forandret seg, regjeringene, maktforholdene. Men i 1939 måtte jeg da rømme. Jeg hadde da avtjent min verneplikt som militærlege og kom til Norge som flyktning. Lett hadde det ikke vært, det er aldri lett å være flyktning. Men jeg har stort sett vært heldig til tross for alt det forferdelige jeg har opplevd. Hvordan ble du og dine mottatt her i Norge når du kom? Vi ble mottatt av befolkningen som meget, meget imøtekommende. Særlig kanskje efter at krigen var brutt ut og vi var så å si i samme båt. De norske myndigheter var ikke imøtekommende overfor flyktninger fra Tyskland. Det må man jo dessverre si. Og særlig ikke når det gjaldt jødene, for de tyske statsborgere som ikke var jøder, de kunne reise til Norge uten visum helt til krigsutbruddet i september 1939, mens jødiske personer som hadde et jott i sitt pass, de måtte ha visum, og de fikk da som regel ikke noe visum. Måtte du gå med en slik stjerne på brystet som det sto en jod eller noe sånt på, eller var du beskåret for å bli behengt med noe sånt? Nei, jeg fikk, bortsett fra i leirene, var jeg aldri nødt til å gå med en stjerne. Det var slik at i Tyskland, hvor jeg rømte fra, så da egentlig ikke Slovakia, men som var da okkupert av Tyskland, var den stjerne ikke innført enda da jeg reiste. Og her i Norge var det aldri
lov, en bestemmelse om at man måtte gå med stjerne. Det var først i leiren, første gang på Falstad, at vi måtte gå med en jødestjerne. Per i dag, vi har lagt D-dagen i Normandie og Portsmouth bak oss. Det er en vår i Norge, men når dette går på lufta, så er vi kanskje midt i sommersesongen, hva vet jeg. Hvordan føler du å være her i Norge hos oss? Du er jo tross alt av en annen nasjonalitet, men finner du deg godt til rette her blant oss nordmenn? Vel, altså, jeg har nå levd den aller største delen av mitt liv her i Norge. Min spesialutdannelse og hele min virksomhet var jo her i Norge, så jeg føler ikke med at jeg er et fremmed land. Det er bare av og til at det dukker opp, men alt i alt så føler jeg meg hjemme her. Så her har du funnet rast og ro, og har jeg regnet med at du har din familie rundt deg til hver dag? Du er ikke alene helt? Nei, jeg er gift og har en kone, vi er begge to gamle, og har det slik som gamle ektepar pleier å ha det. Føler du noen belastning med å være så mye rampelyset som du blir trukket fram? Det er på TV, nå på radio, det er i aviser. Eller føler du at dette er noe som jeg må gi av mitt liv, som kan være andre til hjelp i nøden? Jeg vil jo helst leve et meget rolig liv og ikke snakke så meget om det jeg har opplevd. Men jeg gir meg ikke lov til det. Jeg synes jeg har ikke lov til det. Jeg tror at jeg er forpliktet til å fortelle, ikke om mine opplevelser, men om det jeg har sett. Fordi mine opplevelser er ikke så interessante individuelt. Men å få vite om det som har skjedd i krigen, og om de strømninger som har ført til det, altså med andre ord om rasisme, det tror jeg det er uhyre viktig. Fordi det er den eneste måten man kan forebygge at noe sånt skjer igjen. Og det ser jeg som min hovedoppgave ved siden av de oppgaver jeg har hatt hva lege. Vi skulle hjelpe pasientene, og jeg var rimelig nok opptatt særlig av de som har overlevd konsentrasjonsleirene og de plager som de har dratt med seg, som man ikke har forstått fra begynnelsen av. Jeg forstår at du reserverer deg mot å utlevere det du har opplevd der nede. Det ligger vel da i kortene at det var ingen dans på roser, men at du føler da som en plikt å kunne fortelle hva tok dine medfanger med seg hjem i bagasjen når de den dagen var fri fra Auschwitz igjen, Birkenau, Sachsenhausen og alle de andre. De kom hjem til et Norge, vi var ribbet rene til skinnet alle som en. Men hva hadde vi å tilby? Hva hadde vi å kunne by av hjelp til disse menneskene som var, la meg si, den ytterste nød? Ja, jeg tror først og fremst at man må skjelne mellom de som har overlevd Auschwitz, og da særlig jødene, og alle andre konsentrasjonsleirfanger. Fordi jødene var dømt til døden. Denne dommen var ugjenkallelig, og om man kom til Auschwitz levende i leiren, eller om man ble tatt av dage med det samme man ankom dit, var bare et tidsspørsmål. Og det at vi har overlevd krigen, er bare en følge av at krigen sluttet for tidlig, som tyskerne mente. For tidlig, det vil si før de klarte å utrydde alle jødene. Så de som er unnsluppet Auschwitz, er unnsluppet døden. De andre fangene var jo dømt til å være i konsentrasjonsleirene så lenge de ikke var omskolert. Det var to grupper igjen. På den ene siden de såkalte NN-fangene, hvorav 50% omkom i Natzweiler. Det var ca. 1000 av de norske som ble NN-fanger, som var dømt til å forsvinne i Tyskland. Mens de andre som kom til Sachsenhausen, det var allikevel fanger som man regnet med kunne komme tilbake som bedre, nå må jeg si anførselstegn,
borgere av det tyske riket. Det skulle være en oppdragelsesanstalt for jødene, dette her da? Ja, jødene de skulle ikke oppdras, de var hinsides enhver oppdragelse. Jødene skulle drepes, det var klart bestemt. Og som nevnt, jødene som overlevde, det var mot forutsetningene fra de tyske herskere. De andre som kom, de var selvfølgelig skadet på kropp og sjel. Og de konsentrasjonsleirfangene som vi har undersøkt i den såkalte legekommisjonen av 1957, det viste seg da at svært mange av dem hadde alvorlige legemlige sykdommer, og en del hadde psykiske skader. Jeg tror det er viktig kanskje først å fortelle litt om bakgrunnen. Til å begynne med, hvilket de fleste fanger som kom tilbake fra leirene, nedslitt, utslitt, trette, syke, men efter en kort tid så kom de seg, begynte å leve og arbeide igjen, og var umiddelbart overlykkelige, jeg sier euforiske, de var glade, gledet seg over at de levde, gledet seg at de eksisterte, at de igjen kunne bevege seg fritt. Men efter en tid, hos noen efter noen måneder, andre efter noen år, så stoppet det opp for dem. De gikk i lås, de klarte ikke å arbeide, de klarte ikke å kommunisere med sine medmennesker. De var på en eller annen måte forandret. Ingen visste riktig hva det kom av, og i den medisinske litteraturen visste man svært lite om slike tilstander. Den vanlige oppfatning var at når mennesker en gang hadde kommet seg efter påkjenninger, så var de friske igjen, og det var også den måten de tidligere fanger ble bedømt efter av Riksstudieverket. Det vil si når de en gang hadde vært i fullt arbeid igjen og senere ble syke, så var det en vanlig oppfatning at denne sykdommen og denne tilstanden hadde ikke noe med deres opphold i konsentrasjonshelen å gjøre, og alle søknader om pensjon, krigsskadeerstatning ble avvist. Dette fant de tidligere fanger og de tidligere krigsdeltagere som meget urimelig, og de henvendte seg da til sanitetssjefen, som jo da var representant for myndighetene når det gjelder helsevesenet for krigsdeltagere, om at man måtte undersøke hvordan dette forholdt seg. Og da ble det nedsatt et utvalg av universitetslærere som hadde som oppgave å undersøke tidligere korsettfanger og andre krigsdeltagere for å se hvordan deres helsetilstand var. Og vi fant da ut noe som inntil da ikke var kjent, at det finnes senvirkninger, at man kunne være fullt arbeidsfør en tid, men at man allikevel efter en tid kunne ha skade. De legemlige skader, de var forholdsvis lett å finne, og lett å avgjøre og se sammenhengen mellom de sykdommer man hadde i konsentrasjonsleiren og senere sykdommer, mens de psykiske skader, de hadde vært ukjent. Denne forferdelige angst, denne usikkerhet og denne stadige påkjenning, denne har efterlatt seg ganske dype spor, og vi fant da en rekke sykdomstegn, så subjektive slik som den enkelte opplevde dem, og kalte det efter mønster fra de danske psykiatere som hadde undersøkt en del danske tidligere fanger, kalte det korsettsyndrom, konsentrasjonsleiresyndrom. Senere hadde det vist seg at også andre krigsfanger, for eksempel de amerikanske i Japan, hadde helt tilsvarende funn. På denne måten ble da de norske undersøkelser, ja, man kan godt si verdenskjent.
de viktigste forandringer var en viss depresjon, søvnløshet, angstdrømme, mareritt, vansker med å omgås andre mennesker, og dette skapte jo så andre vansker også når man ikke er helt på topp hver dag og ikke i stand til å arbeide. Til å begynne med var arbeidskammeratene svært forståelsesfulle, men det samme gjelder da kanskje ektefellene efter hvert som meldte seg vansker. Og svært mange av de vi har undersøkt har hatt ekteskapelige vansker, og den gangen en skilsmissehyppighet som var meget større enn i den generelle befolkningen. Når du sitter og forteller dette her, så om jeg bare lytter, for jeg kjenner igjen det som du forteller ifra de KZ-fangene. De som ikke vet hva KZ-fanger er, det er jo disse som har vært i konsentrasjonsleier. Og det er jo da Leo Eitinger som forteller dette. Jeg har jo møtt det Erling Bauk, Karsten Pettersen, Per Lind med flere. Akkurat samme problemene har meldt seg der. Og det som kanskje har vært det største problemet for enkelte av dem, det har vært å bli trodd. Enkelte mener at du er bare en stor skuespiller, men dette her er jo fakta og virkelighet. Og jeg kan betro deg en ting, Leo Eitinger, da vi var nede i Auschwitz, så kom jeg bort igjen som heter Frans Tsoll eller noe sånt, en tolk. Så spurte jeg han, si meg en ting, er dette virkelig sant om alle disse jødene? Hvor mange ble tatt av dage? Så tar han meg i begge skuldrene, så rister han meg ganske lett. Du, sier han, en er for mye. Hva sier du til det, Leo Eitinger? Ja, det er jo sikkert riktig, fordi man snakker i dag så lettvint nærmest, man er blitt tatt av dage. Men denne ideen som ligger bak, den er jo så uhyrlig. Det at man ganske enkelt går hjem til folk, arresterer dem og bringer dem til Auschwitz og dreper dem uten noen som helst grunn. Jeg har ofte blitt spurt, visste dere ikke noe om det som skulle skje? Og jeg er forferdet over dette spørsmålet, fordi hvordan skulle normale mennesker tenke seg at uskyldige barn, spedbarn og oldinger over 90 år gamle, liksom ble ansett som så farlige at de måtte arresteres og transporteres gjennom hele Norge? Folk fra Tromsø og Alta er blitt brakt til Oslo og sendt til Tyskland med båt og brakt videre med tog og busser og lastebiler, bare for å drepes. Dette hele er jo så vanvittig at ikke normalt menneske på forhånd kunne tenke seg noe sånt som mulig, at det skulle utføres av en regjering, ikke av vanvittige forbrytere, men av en regjering i det som ble ansett som Europas kulturelle høyborg i sentrum av Europa. Jeg kalte det der nede i sin tid for et helvete og sadistenes mekka. Jeg fant ikke dekkende ord for alt hva jeg så, hva jeg hørte, hva jeg opplevde der nede i Auschwitz-Birkenau, Sachsenhausen. Jeg kan bare si deg at hva man enn ser av museumsgjenstander, hva man enn ser av skåret hår, av likene, av kofferter som folk har brakt dit, av alt det, er ikke den hele sannhet, for den hele sannhet vil aldri kunne forstås. Så det er det jeg kan si til det at en er for meget. Hvorfor skulle den ene drepes? Hvorfor skulle de flere millioner drepes? Det er ingen rimelig grunn til det. Ikke noen antydning av forklaring, bortsett fra vanvitt som har behersket disse mennesker som har regjert i Tyskland. Tror du at, for å nevne et navn, Adolf Hitler, at han hadde store problemer med seg selv, at han ikke klarte å slå seg gjennom som en tenåring? Plutselig en dag så var det politisk makt, sadisme, alt annet som våknet til liv i denne kroppen. Du er jo psykiater, så langt jeg forstår, og har vel gransket dette veldig nøye. Det er jo ikke tvil om det at han var en forkvaklet personlighet.
at han var det som overlege Scharfenberg, som har drøftet hans problemer meget nøyaktig, var en psykopat, et menneske som ikke var i stand til å vurdere rekkevidden av sine handlinger, noen som ikke hadde noen som helst hemninger, som ikke skjønte hva menneskelig lidelse var. Efter hvert ble han enda mer korrumpert av at han hadde makt, tilranet seg mer og mer makt, og ukontrollert makt er farlig for de aller fleste mennesker, men særlig for så svake individer som han var. Dessuten var han dessverre en begavelse når det gjelder retorikk, at han kunne snakke og kunne tenne folks lidenskap, ikke deres forstand. Meningsløs som han var, så klarte han å skjule det, og når han for eksempel hadde myrdet alle sine medarbeidere fra den første tid i SA og sin beste venn Røhm, så sto han bare der og sa det var ikke noe spørsmål om det tyske riket var i fare, og da var det ikke tid til noen domstol og sånt, da var jeg Tysklands høyeste dommer, og alle aksepterte det og applauderte. Og hvis man er i en slik situasjon, så er det klart at mangel på selvkritikk var allerede typisk for ham fra begynnelsen av, og den økte til bokstavlig talt faretruende og farlige høyder. Jeg gikk jo rundt nede i leiren der, ble konfrontert med gasskammer, med krematoriet, med dødsblokk, blokk 11. Jeg så prylebukken, galgen. Jeg så galgen som Rudolf Føss, leirens kommandant, ble hengt i. Det var det vi kunne se. Men Leo Eitinger, hva var verst for fangene der nede? Var det å få skikkelig juling? Var det tørst? Sult? Savn? Hva var det største problemet for disse etter det du opplevde i leirene? I en så kompleks situasjon, så sammensatt med så mange forferdelige påvirkninger og påkjenninger hver eneste dag, hvert eneste minutt, så er det helt umulig å skjelne hva som var det verste. Sulten og tørsten var kanskje det som man kjente mest, men nedverdigelsen, det at man ikke blir betraktet som menneske i det hele tatt, det at man blir skjelt ut, at man aldri blir tiltalt som menneske, at man ikke hadde noen som helst verdi, at et menneskeliv var mindre verdt enn et lommetørkle. Lommetørkle hadde meget høyere verdi, fordi det fantes ikke. Og at mennesket kunne drepes uten noen at var stod til ansvar, at en kapo kunne slå ihjel en arbeider uten at en katt spurte efter den, for bare han kom inn i leiren igjen og lå der ved appellen, kunne telles. Det var jo det aller verste, at menneskeverdet ble redusert til et absolutt minimum. Her vi sitter nå, Eitinger, er det stille og rolig rundt oss. Det er fred. Vi kan se ut gjennom ditt kontorvindu, vi ser bladverket på trærne her ute. Hva var det dere hadde å se på den gangen? Var det bare disse grønnkledde som tråkket dere ned? Det nedverdiget dere så langt som det går an å presse et menneske ned, langt under forstanden. Hva opplevde du personlig som det verste, hvis det ikke er vondt å fortelle det? Ja, for meg var det verste, det kan jo si, at tape av de som jeg visste var blitt drept, og at jeg var blitt en del av det maskineriet. Og for meg var den største lykke at jeg kunne til tider være lege og hjelpe noen, og ofte var man jo i tvil om med de bittesmå mengder av medikamenter man hadde til disposisjon, hvem som skulle få dem, de få medikamenter som kunne hjelpe. Det var et forferdelig problem, og jeg må si at
Det hører til de skjønste opplevelser i mitt liv når jeg møter mennesker som jeg har behandlet som pasienter i konsultasjonen, og som påstår at jeg har reddet livet deres. Det er sikkert overdrevet. Det er mange andre ting som har vært medbestemmende. Men at man kunne være menneske selv i disse forferdelige forhold, var den beste opplevelsen. Om de verste personlige begynner de snakke. Jeg forstår at vi kommer inn på et tema som jeg heller ikke skal presse meg inn på. Det er din egen eiendom, det er din personlighet. Men jeg har lyst til å spørre om forholdene i leiren på kvelden. Dere fikk vel en gang når det begynte å bli mørkt fri for dagen. Det var jo både unge og eldre der nede, så langt jeg forstår. Hvilke tanker tror du de hadde når de skulle krabbe opp i den der trekassa, 2, 3, 4 stykker ved siden av hverandre? Tror du at noen fant hendene, kunne knytte disse og sende en bønn om hjelp? Jeg har jo intervjuet mange hundre, flere tusen fanger, altså eksfanger, både her i Norge, i Israel. Jeg har undersøkt mange der, i Amerika, i Australia var jeg undersøkt eksfanger. Og har spurt, så sant det var mulig og rimelig i samtalens løp, hva er det som har hjulpet deg å overleve? Svarene var meget forskjellige ulike, og noen selvfølgelig også deres absolute tro på vår Herre. Men dessverre var det jo selvfølgelig også svært mange som tvilte på at en god Gud kan tillate noe slikt. Så det spørsmålet er meget komplisert, og jeg tror det er litt vanskelig å komme detaljert inn på det i en sånn samtale. Det forstår jeg godt, og skal heller la det spørsmålet ligge, men jeg forstår jo at enkelte kom da i anfektelse. De fant hendene og kunne sende en bønn om hjelp. Man gjør alt for å kunne klare å overleve, vil jeg tro. Men når det gjelder maten der nede, hva var det dere fikk? Jeg har bare hørt omtalt en bolle og noe suppe. Var det mulig å leve på det? Du smiler nå. Nei, altså det må jo si at maten var jo slik at man nødvendigvis, hvis man ikke klarte på en eller annen måte, så måtte man gå til grunne med det tunge arbeidet og de lave kalorimengder som man fikk i seg, så var det ikke noen annen utvei at man måtte dø av sult og utmattelse. Og det var for så vidt meningen, i alle fall i begynnelsen, senere da Tyskland holdt på å tape krigen, og det ble mangel på arbeidskraft, så ble målsetningen med leirene forandret litt, at man skulle forsøke å holde i alle fall de fagarbeidene med i livet. Men til å begynne med var leiren en institusjon hvor man skulle drepe fangene ved at de arbeider tungt og ikke får mat. Det må man ikke glemme. Det var rett og slett beregnet en langsom eksekvering av en dødsdom. Jeg forsøkte å fange inn enkelte bilder der nede fra Auschwitz 1. Jeg sto ved porten med det forrådende navnet over, arbeid gir frihet. Jeg hadde trukket meg litt tilbake innimellom piggtrådsperringen der jeg sto med mitt videokamera, så ser jeg det kommer et aldrende par, 85 år vil jeg tro. De rusler bortover og prater. Plutselig så bråstopper disse her og ser opp. Og så roper denne kona ut, oh my god. Og så rygget de tilbake, og det var ikke noe latter som jeg så når jeg så bare to kropper som sto og ristet ihop. Så dette med arbeid makt frei var en av de mange, mange uttrykk for det bedraget som tyskerne hadde satt i gang, både for fangene og overfor verden, og kanskje overfor seg selv også helt bevisst, hvor de
forsøkte å gi inntrykk av at man på en eller annen måte kunne komme ut av leiren hvis man var en flittig arbeider. Dessverre var jo akkurat det motsatte tilfellet. Vi vet her i Norge særlig at Telavåg-karene som ble brakt til Sachsenhausen, og selv om de ikke trodde på dette med arbeidsmaktfrei, så trodde de at dersom de var flinke, dyktige arbeidere, og liksom la sin sjel i arbeidet, at de hadde sjanser til å overleve. Og det motsatte var tilfellet. Nesten halvparten av Telavåg-folkene omkom meget tidlig fordi de la for mye krefter inn i arbeidet. Så det var kanskje en viss naivitet ved å tro det som herrefolket lovte? Ja, så absolutt. Det å tro på dem var i det hele tatt en forferdelig naivitet, en meget farlig naivitet. Jeg tror at de foretok systematisk bedrag. Det er kanskje ikke så godt kjent, og kanskje passer heller ikke her i programmet, men jeg nevner det likevel. I Tjekkoslovakia var det en stor ghettoby, Theresienstadt, hvor de aller fleste jøder fra Tjekkoslovakia, en del fra Østerrike og en del fra Tyskland, ble sendt dit, og de var angivelig de som skulle behandles bra. Derfra gikk det fortløpende transporter til Auschwitz. Og så ble det en del uro i Theresienstadt når det gjaldt disse transporterne, fordi man ikke hørte av de som var blitt transportert. Så laget de i Birkenau en såkalt familieleir, hvor folk fra Theresienstadt ble sendt dit, og der ble de da holdt i over 3 måneder. De måtte skrive til Theresienstadt regelmessige kort at de hadde det bra, at det gikk dem fint. Og efter at alle disse brevene var sendt, de måtte også antedatere dem, skrive en del kort også med dato lenger fremover. Og efter at det var avgjort og avsluttet, så ble de alle sendt i gasskamrene. Så det var helt systematiske bedrag for å undertrykke uro. Og alle som trodde på det tyskerne gjorde, de måtte betale dyrt for det. Du sier sent i gasskamrene. Det skal jo ikke være sant, Leo Eitinger, at det finnes gasskamre. Det er jo enkelte, jeg skal ikke si hva de står for, men det er jo grupperinger som sier at gasskamre fantes det. Det er jo bare tøv. Ja, men hvor er det blitt av alle de hundretusene, de millioner mennesker som ble sendt til Auschwitz? Hvor er det blitt av dem? Jeg kom selv med en transport på jeg vet ikke nøyaktig, fordi det var mange fra Tyskland, cirka 1500 fra Berlin. Og vi var cirka 300 som kom i leiren. Alle andre ble sendt direkte til gasskamrene. De har aldri noen sett igjen. Jeg har sittet i skrivestuen i Krankenbau, altså på sykehuset i Auschwitz, og har selv sett mennesker fra sykehuset sendt til Birkenau på en lastebil, og neste dag måtte jeg skrive dødsmeldinger om dem. Så at de ble drept, det er vel ikke noe tvil om det. Vi fikk en liste til kontoret at de og de sigøynere, flere hundre, er blitt drept en dag. Men der stod det bare at de ble abgesetzt. Og for at det ikke skulle være påfallende, det var tyskerne førte en meget nøyaktig bok. Men selvfølgelig alt svindlet. Og da måtte det hver dag dø en 30-40 sigøynere, ikke flere hundre. Og det måtte fordeles på flere dager fremover. Så de som kommer og forteller at det ikke var gasskamre, og at folk ikke ble drept i massevis, de er enten løgnere, eller er de så naive at man må nesten kalle det dumhet hvis de virkelig mener hva de sier. Mest sannsynlig vil jeg anta at de
ikke tør vedstå seg det som har hendt, fordi de forsvarer det selv, egentlig. Nå vet du at vi på Radio Øst skal nedover, nettopp til de stedene som du forteller om. Og vi skal jo ha med da en ungdomsklasse fra Bjugn, fra Fossen skole der oppe. Hva kan du si til disse som aldri har vært der nede? Kan du gi en liten kort orientering med få ord hva vi skal være ekstra oppmerksomme på å se efter, og hvordan vi også bør oppføre oss der nede? Ja, la meg ta det siste først. Man bør oppføre seg slik som man oppfører seg på en kirkegård, rolig og verdig, slik at alle de mennesker som går der og som minnes sine avdøde, ikke skal bli såret ved urimelig latter, høy tale og så videre. Det andre som man skal se på er at man tenker på at alle disse brillene som man ser der, alle de sko, alle de hår som ble avskåret, det hørte til mennesker, levende, friske mennesker, som hadde folk som var glad i dem, og mennesker som de selv var glad i. Alle de ble de revet ut av sin tilværelse, uten noen som helst grunn, uten at de hadde gjort noe galt, bare fordi noen diktatorer var blitt fullstendig hemningsløse, og de ble drept. Og at man må være oppmerksom på at man ikke lar seg forføre av slike vanvittige diktatorer, og være klar over at alle mennesker, likegyldig av hvilken tro, hvilken rase, hvilket utseende de er, at de har sin egen verdi, at de har rett til å leve. Det skal vi ta med på tur nedover, Leo Eitinger. Det skal vi legge oss på minne, for vi skal ha all respekt for det som var. Men som lege der nede, som jeg var inne på tidligere i programmet, så var det også unge mennesker der nede i konsentrasjonsleirene. Hendte det at disse kom til legen og ville gråte ut sin nød ved et voksent bryst for å forsøke å finne litt trøst, en, hva skal vi si, mer trygghet? Nei, det var ingen som kom direkte på grunn av det, men når man hadde slike ungdommer på sykestuen, så var det mulig å være litt til hjelp og ta seg av deres bekymringer. Ellers så måtte de som alle andre forsøke å være nok så tøffe og ikke vise noe av det man følte. Fordi ga man efter for det, så var sammenbruddet alt for lett. Jeg kan jo ikke la være å fortelle at en av de unge gutter som lå på sykestuen med en hoven fot og med en betennelse i foten, og som var meget rett og som jeg kunne snakke med, er Eli Wiesel, som har skrevet om det og som har kjent meg igjen. Så det er en liten antydning av det man kunne gjøre. Men å være liksom psykiater og ha folk som kom bare for å klage over at de hadde det vondt, det var nok ikke mulig, for det var det ingen som kunne bry seg om. Men hadde du inntrykk av at de tyskerne, som vel igjen var dine sjefer der nede, hadde du full tillit til som lege? Kunne du fritt gå der nede, snakke med hvem du ville? Hadde du fri anledning til å kunne gi hvem du ville den lille medisin som var å få tak i? Innenfor en viss ramme så kunne man gjøre det. Men det farlige var jo at pasienter som, for det første, de som var meget syke, meget elendige, de ble drept med det samme de kom til SS-legen. Enten ved at de fikk sprøyter i hjertet, eller de ble lagt på revir på Krankenbaus og sykestuen, og ble sendt til gasskamre
efter at de hadde ligget der maksimalt i 14 dager, fordi da var de blitt overflødige i arbeidsprosessen. De kunne ikke komme tilbake i kort tid, og da var det ikke bruk for dem. Men å stole på en tysk lege, det var hinsides var forestillingsverden. Det kom overhovedet ikke på tale. Du har gjentatt for meg flere ganger med en liten finger i vær om at det berør ikke mitt forhold, min opplevelse der nede. Men jeg vet ikke, tør jeg spørre om, hvor tidlig kom du dit ned til disse leirene? Ble du tatt alene, eller var det en massearrestasjon? Nei, vi var en gruppe tjekkiske flyktninger på Vestlandet, og ble arrestert der allerede i mars 1942. Vi... Ja, det kan det ytre ramme, den er jo kjent. Jeg er fullbefaren når det gjelder norske fengsler. Jeg var i Molde kretsfengsel i Ålesund. Fengselet var på Volland i Trondheim, på Falstad konsentrasjonsleir. Jeg var på Bredtvet ved Oslo og på Åkerberg før jeg omsider ble sendt med Gotland til Auschwitz, og dit kom jeg den 2. mars 1943. Der var jeg først i Bona, og så i hovedleiren, og så i en liten sideleir som er kalt Eintrachtshütte, som var omkring en fabrikk som arbeidet der. Og så ble jeg sendt til Bona igjen, under meget dramatiske forhold, og så marsjerte vi da på disse berømte dødsmarsjer, eller beryktede, i januar 45 til Gleiwitz, ca. 10 mil fra Auschwitz, og derfra så til Buchenwald med et tog gjennom flere dager, hvor en stor del av de som var med frøs ihjel. Med ditt store kontaktnett, med dine rike opplevelser gjennom et langt liv, hvordan ser du på verdenssituasjonen i dag? Tror du vi skal være forsiktige, gå stille i dørene, det kan skje igjen? Eller hvordan er din oppfatning av dette, Leo Eitinger? Jeg håper at man kan uten videre svare nei på det spørsmålet, men jeg er ikke så sikker på om jeg... Til å begynne med var jeg helt sikker på at noe sånt kan aldri skje igjen, at det var så forferdelig at menneskene må ha lært. Dessverre er det ikke tilfelle. Vi ser det i Jugoslavia, vi ser det i Afrika. Vi må være mer enn redde for at folk ikke har lært å løse sine problemer på annen måte enn slå en annen ihjel. Din livssituasjon som en mann på 80 år, et lyst, fint hår, og under dette vet jeg det er en stor viten, en stor livserfaring. Hva sitter du tilbake med etter den tiden 1945? Med din opprinnelse, din nasjonalitet, er du blitt bitter på livet noen gang? Nei. Så absolutt nei. Jeg vil ikke gi opp. Hvis jeg ga opp, så ville Hitler beholde rett. Vi må ikke fortvile. Vi må kjempe videre for at det gode, det menneskelige, det mellommenneskelige skal seire. Og bitterheten fører ikke frem. Men var din kone også nede i de leirene under krigen? Nei. Så hun er forskåret fra det som du... Ja, hun var i England under krigen. Nå det livet vi lever i en dag tar slutt, Leo Eitinger. Du som alle oss andre gjør sikkert dine refleksjoner om det. Den dagen som vi sier takk og amen, de som sier det, eller bare sikringen går, er det noe liv etter dette? Det vet jeg ikke noe om. Det er jo mange gyldne løfter ute og går. Jeg tror at folk som kan tro uten noen som helst tvil har det godt.
Jeg vokste opp i et meget religiøst hjem. Jeg har levd lenge med min barnetro. Jeg har mine tvil, og jeg kan bare konkludere med at jeg vet ikke. Jeg håper, men jeg vet ikke. Leo Eitinger, han håper, men vi vet ikke. Og sånn er det med de fleste av oss. Du, jeg må tillate meg å si, min kjære venn, for når man sitter og prater på denne måten som vi gjør, så blir det tross alt et visst menneskelig forhold. Må du ha hjertelig takk for at du ville stille opp for oss på Radio Øst. At du kunne gi deg tid på denne formiddagsmorgen her. Det er en blå, klar himmel ute, og alt ligger vel til rette for en fin dag. Hva kan du si til det norske folk som en avslutning, som en hilsen? Ja, en appell. Hva skal vi være våkne for, Leo Eitinger? Glem ikke at vi er mennesker alle sammen. Vi er svært forskjellige, må ha lov til å være forskjellige. Forskjellige er sinn og forskjellige utseende, forskjellige oppfatninger. Men alle har en grunnleggende rett til å eksistere og til å leve på denne verden. Hver på sin måte, uten at man må slå hverandre ihjel. Takk.